Og i 1958 fikk vi beskjed om at det var sporveien som skulle prosjektere tunnelbanevognene til det nye systemet som var under bygging da. Han har lagt ut sikringene. Unnskyld meg. Har du tid til å svare på et par korte spørsmål om T-banetilbudet i Oslo? Ja. Kom du fram i tide? Ja. Pleier du det? Ja, ofte. Det kunne vært bedre. Vi venter jo på de nye vognene og de nye billettsystemene da. Ja, det er en stor ære å få kjøre den siste turen med denne her toget her. Mange kunder har jo sånn nært forhold til de her gamle vognene liksom. Da, sånn, så. Det er jo trist at det er siste turen. Det er vemodig å så reise med det siste toget. Det er klart det er det. Men sånn må det jo være. De er 45 år, teknikken er utgått. Og da må det komme nye vogner. Og det er klart at de nye vogner, de er helt annerledes, men har kanskje ikke den sjarmen som vi finner med disse røde vognene.